Jeg heter Stig Bech, er advokat og partner i advokatfirma Wiersholm i Oslo. Der jobber jeg primært med eiendomstransaksjoner og eiendomsutvikling. Jeg har også vært blant annet konsernsjef i boligutvikleren Solholm Eiendom, som bygger kvalitetsboliger egentlig nå over hele Norge. I Norge, særlig boligmeglerne, har et godt rykte i motsetning til i mange andre land. Det skyldes blant annet at mange er flinke til å jobbe gjennom organisasjonene og være med på å heve kvaliteten på meglerjobben som gjøres. Og Semma Johnsen har jo vært blant de som har vært med i det arbeidet, både på advokat- og meglersiden i mange, mange år. Så jeg kjente Semma Johnsen både fra den faglige siden, men også fra andre oppdrag da, hvor jeg hadde kjøpt eiendom som de hadde oppdrag på. Og det fungerte bra. Grunnen til at jeg valgte Semma Johnsen første gang var at jeg hadde hatt dem på andre siden av bordet i en tidligere transaksjon. Jeg hadde kjøpt et hus med Semma Johnsen som megler, faktisk flere. Den røde tråden i de valgene har jo hatt med kvalitet å gjøre. Ting skal gjøres ordentlig. Du skal oppnå gode resultater profesjonelt og markedsmessig. Og det skal gjøres riktig sånn at begge parter i transaksjonen, også de som kjøper, føler i etterkant at det har vært en ordentlig transaksjon. Det skal være omsorg. Vi skal ta omsorg for begge parters interesser i transaksjonen. Det er kjempeviktig. De meglerne som jeg jobber med i Semma Johnsen, så er personer som måtte ha godt læra hos flinke folk, og derved selv har tatt til seg gode vaner og måter å jobbe på. De er litt stramme, de har litt ryggrad, ja, og de kan til og med yte litt motstand. Og det er nettopp den motstanden jeg søker på når jeg selger privat og profesjonelt. Det skal være en substans i de rådene man søker. Du kan ikke bare føye deg etter i enhver sammenheng etter hvert ønske fra den du jobber for. Da blir rådene dine lite verdt.